Hver dag blir det foretatt tusenvis av operasjoner ved sykehus og klinikker i Norge. Under hvert enkelt inngrep blir det brukt titalls kirurgiske instrumenter som daglig må resteriliseres eller reprosesseres for å kunne gjenbrukes. Dette arbeidet må gjøres nøyaktig og samvittighetsfullt for å unngå at kirurgiske instrumenter blir smittekilder når de brukes på nytt. I denne filmen viser vi hvordan kirurgiske instrumenter skal vaskes, desinfiseres og steriliseres. Akkurat hvordan denne reprosesseringen foregår varierer fra sykehus til sykehus, fordi loven pålegger sykehuset selv å tilrettelegge for dette arbeidet. Loven krever at hvert enkelt sykehus har skriftlige retningslinjer for generelle smitteverntiltak som håndtering, rengjøring, desinfeksjon, transport, pakking, sterilisering og lagring av utstyr. Prosedyrene utvikles i henhold til gjeldende internasjonale, europeiske og norske standarder om å ha et system for revidering og håndtering av avvik. Reprosesseringsarbeidet, som skal ivareta kvaliteten og steriliteten av alle instrumenter, kaller vi for sterilforsyningskjeden. Et perfekt kirurgisk instrument er et sterilt instrument, uten mikrober, fremmede partikler eller rester av vevstoksiske rengjøringsmidler. Perfekte kirurgiske instrumenter gjør at operatøren kan utføre operasjoner med stor nøyaktighet og liten bruk av krefter. Dette gir minimal vevsødeleggelse og raskere mulighet for rehabilitering for pasienter. Ved å vise omsorg for instrumentene, viser man også omsorg for pasientene. De fleste kirurgiske instrumenter lages av kirurgisk stål, som kan herdes og er en sterk og stabil ståltype. Det settes krav til instrumentets elastisitet, fasthet, resistens mot korrosjon og hardhetsgrad, altså slitestyrke. Mange av instrumentene er håndlaget og spesialdesignet for sitt bruk. Stålet forarbeides før ulike deler stanses ut. Deretter blir de formet og slipt før de herdes for å få sin unike hardhet. Den høye kvaliteten muliggjør at instrumentene kan vare i flere tiår. Men det forutsetter at instrumentene behandles korrekt, slik at de er funksjonelle, hele og sikre. Vann, blod og ulike metaller påvirker metallgitteret i stålet. Korrosjon oppstår når ioner flytter seg fra instrumentenes metallgitter eller andre plasser i omgivelsene og reagerer med luft og vann og danner rust. På dette bildet ser vi 3 pianger som har stått i væske i 3 døgn. 1 har lagt i sterilt vann, 1 i saltvann og 1 i klorvann. Piangen som har lagt i sterilt vann er tilsynelatende upåvirket. Piangen som har lagt i saltvann har tydelige rusthauger. Piangen som har lagt i klor har avgitt ioner og reagert med klor slik at det oppstår rust i vannet. Rustdannelse på instrumenter er problematisk av flere grunner. Det ødelegger instrumentenes presisjon. Rust kan overføres til pasientens vev. Instrumentene kan brekke, og til slutt, korrosjon kan føre til groper på instrumentenes overflate, som er ypperlig for bakterier å gjemme seg i. Korrosjon vanskeliggjør god rengjøring og dermed sterilitet. Kirurgiske instrumenter som skal brukes inne i pasientens kropp må være sterile. Det vil si absolutt fravær av alle levedyktige organismer, inkludert virus.
Bakterier som får mulighet til å ligge på instrument, pakning eller overflate over tid, formerer seg. Vi kaller dette bioburden. Bioburden kan utvikles til biofilm. Grupper av bakterier av ulike arter starter å jobbe sammen. De kommuniserer og legger seg i et mønster. Deretter starter de å produsere ekstracellulære fibre, kalt pili, som knytter dem sammen og fester dem bedre til overflaten de befinner seg på. Så starter de sammen å produsere en slimaktig film som beskytter dem. Noe som gjør dem vanskeligere å fjerne og å utrydde med antibiotika. Flere og flere bakterier utvikler antibiotikaresistens og tilpasser seg desinfeksjonsmidler og til og med vaskemetoder. Det dør ca. 25 000 mennesker i Europa årlig som følge av antibiotikaresistens. Om antibiotika ikke lenger kan brukes, vil dette sette en bremse for moderne kirurgi. Det å ivareta kvaliteten og steriliteten av alle instrumenter danner grunnlag for sterilforsyningskjeden. I prinsippet fungerer det slik. Ved bruk under kirurgiske inngrep blir instrumentene forurenset med vev og organisk materiale. Vi sier at de blir kontaminert. Etter operasjonen blir instrumentene håndvasket og inspisert. Så skal instrumentene inn i instrumentvaskemaskinen, der de vaskes, desinfiseres og tørkes. Etterpå blir instrumentene kontrollert, inspisert igjen, stelt og lagt i en rist eller en sil. Så blir de pakket. Og deretter sterilisert. Nå kan instrumentene lagres og er klar for neste operasjon. Vi skal se nærmere på hvordan disse deloppgavene utføres i praksis. Operasjonssykepleier har ansvar for å tørke av instrumentene underveis og legge brukte instrumenter i sterilt vann, så sant hun har mulighet for det. Vannet må dekke hele instrumentet. Dette må gjøres fordi organisk materiale som blod inneholder mineraler som natrium og kalium som påvirker instrumentenes metallgitter. Proteiner og vevsrester tørker også fort og kan være vanskelig å fjerne i ettertid. Kompliserte, hule og leddede instrumenter skal legges i sterilt vann, og materialer som festes til instrumentene, for eksempel sement, må fjernes umiddelbart. Etter operasjonen er ferdig, skal operasjonssykepleier sortere ut skarpe gjenstander som nåler, knivblad og engangsutstyr, som kastes i egne egnede søppelkonteinere. Deretter skal ristene, silene, tildekkes før de trilles ut til eget vaskeområde. Da bør operasjonssykepleier gi en liten rapport til den som skal ta seg av instrumentene videre, og informere om eventuell smitte, svakhet ved enkelte instrumenter, eller om det er ting som må behandles på en spesiell måte. Flere studier viser at skylling og mekanisk rengjøring av instrumentene før de settes i vaskemaskinen gir et bedre rengjøringsresultat. Studier viser også at bløtlegging av instrumenter før rengjøring reduserer mengden restprotein. Denne første avskyllingen, mekanisk rengjøring, er omdiskutert, fordi en er redd for at personale og omgivelser blir kontaminert. Pågående forskning viser at mange instrumenter ikke blir rene nok. Proteinrester ligger igjen, ikke bare i de hule instrumentene,
men også på instrumentenes overflater. Det er i dag usikkerhet om hvor stor mengde restprotein som utgjør en fare for pasienten. Det må derfor gjøres risikovurderinger der fare for pasientsmitte, fare for skader på personell og omgivelser beregnes. Skylling, mekanisk rengjøring, bør derfor foregå i egne kummer i kaldt vann, helst under vann, for å unngå sprut på omliggende miljø. Ortopediske instrumenter har behov for mekanisk vask med faste koster for fjerning av benrester. Mikroinstrumenter krever delikate og mindre koster og kan forrengjøres i en ultralydvaskemaskin. Spesialkoster brukes til forvask av kanulerte, laparoskopiske, endoskopiske og robotinstrumenter med forskjellig lumen. Det er viktig at personalet bruker forkle eller frakk, handske og gjerne munnbind med visir for å unngå at en selv blir kontaminert. Den første rengjøringen er effektiv for å redusere bioburden. Bioburden, også kalt kimtallet, er antall levende mikroorganismer på en gjenstand. Jo renere instrumentet er før desinfeksjon, jo mer effektiv blir desinfiseringen. Tiden er også avgjørende. Etter at instrumentene er inspisert og eventuelt skylt, skal de umiddelbart legges i instrumentvaskemaskinen. For å få en effektiv rengjøring må ristene lastes forsiktig for å unngå mekanisk skade på instrumentene. Ristene lastes slik at rengjøring, desinfeksjonsvæsken, når alle flater. Alle ledd og bevegelige instrumenter vaskes derfor i åpen stilling. Mellom hver vaskerist skal det være en arm som spyler vann. Pussbekken og boller må snus og ikke ligge oppå andre instrumenter, da dette skaper skygger som hindrer vannstråler å komme til. Fjærbelastede instrumenter som er lukket i hvilestilling, må holdes åpne med klemmer eller klosser. Mikroinstrumenter må legges i egne rister på silikonmatter for ikke å bli skadet under vask. Hule instrumenter må kobles på spesielle gjennomspylingsanordninger, slik at de vaskes og desinfiseres. Her er det viktig at spyleanodene og instrumentenes lumen passer perfekt sammen. Kunnskapen om vaskeprosessen kan skjematisk vises ved hjelp av Sinners sirkel. Foruten vann er resultatet avhengig av 4 komponenter: mekanikk, kjemi, temperatur og tid. Dersom en av de 4 komponentene reduseres, må dette kompenseres ved å øke en eller flere av de andre komponentene. For eksempel, om du reduserer mekanisk rengjøring, må det høyere temperatur og lengre tid til for å få et tilsvarende resultat. Instrumentvaskemaskinene bygger på kunnskap knyttet til Sinners sirkel. Først skylles lasten med kaldt vann. Vann spyles ut med høyt trykk og er således en mekanisk vask, samtidig som det er en avspyling. Så heves temperaturen på vannet til 40–50 grader Celsius, alt etter hvilket vaskemiddel som brukes i henhold til leverandørens anbefaling. Vann, vaske- og avspenningsmidler løser opp og skyller vekk vevsrester og smuss. Deretter skyller maskinen i flere omganger for å rense vekk rester og vaskemiddelet. I det siste skyllevannet økes temperaturen til 85–100 grader Celsius. I Norge kreves det at temperaturen økes til 95 grader Celsius og står i minst 3 minutter i desinfeksjonsfasen. Det er først nå at instrumentene blir desinfisert. Det vil si
at mindre enn 1 av 100 000 mikrober skal overleve. De fleste mikroorganismer som bakterier, virus, sopp og sporer drepes. Fuktig varme er den sikreste, enkleste, rimeligste og mest miljøvennlige av alle desinfeksjonsmetoder. Men for at et instrument skal sies å være desinfisert, må det også være tørt, siden fuktighet er et eldorado for bakterier. Maskinvasken avsluttes med at instrumentene tørkes. I henhold til internasjonale og norske standarder må rengjøringsytelsen valideres for hver type last. Daglig må bunnsil sjekkes og rengjøres, spylearmer kontrolleres og mengde vaskemiddel og avspenningsmiddel etterses. Datalogg kan leses av for å dokumentere at de ulike prosessene er kjørt som forventet. Det er også utarbeidet ulike tester for å måle mengde av restproteiner eller bioburden etter vask. Tiden etter at instrumentene er desinfiserte, før de pakkes, er et område som ikke er regulert av nasjonale standarder. Dette er et kritisk punkt. Først når instrumentene kommer til sterilsentralen, blir de igjen tatt omsorg for i rene rom med personer som er riktig kledd og har mulighet til ordentlig håndhygiene. Etter desinfiseringen skal instrumentene telles og kontrolleres slik at de samsvarer med innholdsfortegnelsen i de ulike ristene. Arbeidet utføres i rene soner der luftkvaliteten har de samme kravene som operasjonsstuen. Det stilles krav til overtrykksventilering, arbeidsantrekk og mulighet til å utføre god håndhygiene. Arbeidsbordet tørkes av med 70% desinfeksjonssprit. Godt lys og arbeidslampe med forstørrelsesglass er anbefalt. Gjennom visuell kontroll sjekkes det at instrumentene er fri for smuss, vevsrester og pitting eller gropkorrosjon. Deretter sjekkes instrumentene for funksjonalitet og skarphet. Bevegelige deler og bokslåser skal smøres, og demontert utstyr settes sammen igjen. Skriftlige prosedyrer for vask og stell skal finnes for hvert instrument, lett tilgjengelig og forståelig for dem som skal utføre arbeidet. Det anbefales at en smører instrumentleddene med olje for at bevegeligheten opprettholdes, og at korrosjon hindres. Spray og luftpistoler kan gi aerosoler i luften og anbefales ikke. En del nyere medisinsk utstyr kan ha komponenter som ikke tåler varme eller kjemikalier og må behandles på andre måter. Dette vanskeliggjør sterilforsyningsarbeidet. Men det finnes en ISO-standard som pålegger produsenter av medisinsk utstyr å komme med retningslinjer for hvordan deres utstyr skal rengjøres, desinfiseres, tørkes og steriliseres. Medisinsk utstyr som ikke har tilfredsstillende anbefalinger, bør ikke tas inn i sortimentet. Etter inspeksjon og kontroll skal utstyret pakkes slik at det beholder sin sterilitet. Innpakningsmaterialet skal både tåle steriliseringsprosessen og være ugjennomtrengelig for mikrober under lagring. Det brukes ulike emballasjemateriell, alt etter utstyrets utforming og steriliseringsmetode. Emballasjen må tillate steriliseringsmiddelet å trenge inn til utstyret. Men etter sterilisering må det hindre at mikrober trenger inn. Det må også være så sterkt at det ikke skades under transport eller lagring. Utstyret skal merkes med innhold,
steriliseringsdato og utløpsdato for sterilitet. Ristene skal også ha et identifiseringsnummer og eventuelt et lottnummer. Logistikk er avgjørende for at denne prosessen skal fungere optimalt. Planlegging er essensielt. Man skal kunne spore, identifisere alle ledd i en syklus, både instrumenter og maskiner og personer. Slik får man god dokumentasjon i forhold til årsaker og mulighet for å få teknisk support. Operasjonssykepleiere skal kunne åpne utstyret uten å kontaminere det. Derfor pakkes utstyret på en slik måte at det kan åpnes med aseptisk teknikk. Avhengig av emballasje, steriliseringsmetode og lagringsforhold har utstyret ulik holdbarhet. Papir non-woven, 2 lag, har en holdbarhet på 3 måneder. Papirpose sveiset eller teipet har 3 måneders holdbarhet. Plastpapir som er sveiset er holdbar i 1 år, men noen sykehus har valgt å begrense dette til 6 måneder. Metallbeholder med filter har 3 måneder til 1 års holdbarhet, avhengig av design. Etter at instrumentene er inspisert og pakket, er de nå klar til å bli sterilisert. Sterilisering er en prosess som tar sikte på å drepe alle mikroorganismer, også sporer. Ved sterilisering skal mindre enn 1 av 1 million mikrober overleve. Den mest brukte steriliseringsmetoden er autoklavering, en prosess med høy temperatur og mettet vanndamp. Utstyr som ikke tåler vann eller høy varme, steriliseres ved hjelp av andre metoder, som gass, ulike kjemikalier, plasma eller ved bruk av stråling med radioaktiv kilde. Rask eksponering av damp ødelegger bakteriene. Varmen blir oppnådd ved kondensering når damp treffer godset, som er kaldere enn kokepunktet. Dampsterilisering fordrer at alt gods i autoklaven blir direkte eksponert av dampen. En sterilisator eller autoklave består av et ytre kammer og et indre kammer. Selve steriliseringsprosessen starter med prevakuum. Da suges all luften ut av kammeret. Det blir vakuum i autoklaven der godset ligger. Dampen kan da komme til alle overflater på godset, på hvert enkelt instrument. Under forbehandlingen blir luften erstattet med damp, samtidig som temperaturen gradvis øker. Sterilisering sier vi at vi oppnår når alle deler av lasten har oppnådd en viss temperatur over en viss tid, for eksempel 134 grader Celsius i minimum 3 minutter. Til dette kreves et trykk på 3150 millibar. Hvordan autoklaven fylles med gods har betydning for hvordan og hvor fort vanndamp kommer til godset. Luften er 50% tyngre enn damp og må ikke ha penetrasjonshindringer når den suges ut av kammeret. Når denne prosessen er ferdig, blir dampen fjernet fra kammeret for å starte tørking. Oppvarmet og filtrert luft blir nå sendt inn i kammeret. Tørketiden varierer avhengig av hvor mye gods autoklaven inneholder. Fuktigheten blir sugd ut, og vakuumet oppheves gradvis. Noen autoklaver går ikke ned i vakuum, for eksempel boreautoklaver. Derfor er disse type autoklaver vanligvis ikke godkjent for hule instrumenter. For å sikre at steriliseringsmetoden er utført korrekt, har vi flere kontrollpunkter.
Hver enkelt kjøring skal monitoreres med tanke på tid, trykk og temperatur. Kjemiske indikatorer legges ved for å vise at prosessen inni autoklaven har foregått som den skal. Autoklavene kontrolleres jevnlig med tanke på vakuum, damp og vannkvalitet. Ved å ta sporeprøver regelmessig kan det sjekkes om det finnes mikroorganismer i autoklaven. Biologiske indikatorer legges inn for å se om mikroorganismer kan overleve steriliseringsprosedyren. Når utstyret er sterilisert, lagres det til neste operasjon. Det viktige nå er at det kirurgiske utstyret beholder steriliteten under lagring. Derfor har lagringsrommet samme krav som en operasjonsstue. Godset må ikke utsettes for dagslys, insekter eller støv. Hvert enkelt instrument, rist eller sil, legges på en egen hylle med god luft til neste hylle. Dette hindrer at emballasjen blir skadet ved lagring eller henting, og kan oppnås enkelt ved bruk av skapdører. Utstyret er nå klart til neste operasjon, og sterilforsyningskjeden har nå blitt gjennomført. Kjeden starter på nytt når instrumentene blir levert til neste operasjon. Ved å filme ulike sykehus ser vi at sterilforsyningsarbeidet ikke alltid har gode vilkår, og vi spør: er kommunikasjonen mellom operasjonssykepleiere og andre som arbeider med de kirurgiske instrumentene god nok? Får assistenter og sterilarbeidere god nok opplæring og informasjon? Er det fornuftig å utelate tilrettelagte arbeidsstasjoner for manuell rengjøring i de nye vaske- og sterilsentralene? Og har vi for stor tro på at maskiner vasker bedre enn mennesker? Er vaskekapasiteten stor nok på de ulike sykehusene? Har arkitekturen i de nye sykehusbyggene endret seg slik at den gode logistikken for instrumentene ikke lar seg gjennomføre? Kan det være nyttig å bruke sterile hansker i arbeidet med å stelle og telle instrumenter? Bør vi bli enda flinkere til å stille krav til produsentene at utstyret skal kunne desinfiseres og steriliseres på en enkel og miljøvennlig måte? Og til slutt, har vi god nok arkitektur, rom og kapasitet til å ivareta dette viktige arbeidet? Og får dette arbeidet det fokus som trengs? La oss ikke glemme: omsorg for instrumentene er omsorg for pasientene.